Ja, og du, Olav, du er jo den som da har virkelig opplevd skogslivet her i Verdalen. Og du var jo et gammel karen da du begynte å være med om far i skogen. Nei, det var bestefar, ja. Bestefar, ja. Nei, ja, da. Jeg begynte noe stund før jeg var kommet med etter varme litt. Jeg gjorde da ikke så mye da, men litt mån gjorde det da. Og du begynte jo nesten rundt århundreskiftet, du da? Ja. Litt lenger, ja, men par-tre år. Ja, skjønner. Ja, over det. Ja, har du godt minne, du da? Huset du på 1905, for eksempel? Ja, det er det. Da var du 12 år? Ja. Jeg kommer jo, det er godt. Ja, hvorfor gjør du det? Jo, det hisser jeg således at da var jeg bort inn gård hen og gjett om høsten. Og det lå 100 soldater på grensevakt. Og det lå 100 soldater i all gården. Så det kommer man her overlag godt. Og ferdig til å ta svenskene da? Ja. Mm. De var det. Mm. De var bygd på det hvis de kom. Mm. Og du huser jo enda lenger tilbake du. Du huset da nesten, holdt på å si nesten til du sa du lå i vøgga du. Ja, jeg huset i alle fall til jeg var 4-5 år, ja. Ja. Ja, det gjør jeg, ja. Hva huset du da? Jo, jeg var flaskbarn altså. Og da huset jeg så godt at jeg fikk hold på med flasken til jeg var 4-5 år. Jeg kom så veldig høy når bestemor kom til fjøset og var melket. Så kom jeg med flasken og så slo jeg på meg. Og da gikk jeg inn på en sengbenk vi kalte og la meg og søg. Det kommer så veldig høy som det står i dag. Var det derfor du ble så morsk at du, du fikk flaska så lenge? Morsk og morsk, det vet jeg ikke, men jeg har noe hun lenge, ja. Ja, for alvor i skogen da, begynte du da når du var konfirmert? Ja, trakk det. Det gjorde jeg, ja. Du gikk jo på skolen her oppe i Julite. Folkeskolen? Ja, på Årsta, ja. Ja. Ja, det gikk der, ja. Ja, det var 7 år i folkeskolen, da. 7 år, ja. Ja. Lærte du noe mye der, forresten? Ja, jeg synes jeg har lært mye. Du var ikke den tiden. Du var ikke trøv, da? Nei. Nei? Hva som var likes faget din? Ja, når jeg skal si som jeg synes, så tror jeg det var historie. Ja. Og så var geografi. Ja. Interessert av meg selv. Men vi har jo både naturkunde, og vi har jo kristendomkunnskap, da, både katekis og. Ja. Ja. Så jeg tror, jeg vet ikke, men jeg tror vi etter måten så lever vi litt bra mye da. Mm. Men du har jo ingen planer om å bli noen skolekar på noe vis? Nei, aldri. Det var ikke så god sak det. Det eneste jeg tenkte på, så tenkte jeg på om jeg skulle ha gått lærerskolen. Jaha. Men det ble ikke noe av de da. Seminaret som det hette den gangen. Ja. Mm. Og det slekta de er vel skogsarbeidere allihop? Åja, hvem var det? Ja. Ja. Så når du vokste opp og begynte å være til voksekar, så var det liksom en selvsagt ting det at du skulle bli skogskar? Ja, det sa seg selv det. Mm. Det var ikke noe mye annet å slå inn på. Nei. Og i skogen begynte du da du var 15 år? Ja, jeg begynte. Ja, da, det gjorde jeg, ja. Det gjorde jeg, ja. Hvor mye kunne du tjene om dag da, når du, i den alderen? Ja, du vet, han var noe vant da, og han var ikke så store krefter heller, men vi tjente da kanskje et par kroner. Ja, var det mye penger den gangen, eller? Det var som, ja, etter tiden så var det ikke så overladd dårlig. Men det var noe billig, da. Ja. Hva kunne du få kjøpt for en par kroner, for eksempel? For et par kroner? Ja. Ja. Det vet jeg ikke riktig, men vi fikk noe, i alle fall kjøpt et par sko for en 4-5 kroner. Ja. Og likens i arbeidsboks. Ja. For noe samme pris. Så det var billig. Ja. Så hvis du den gangen hadde fått hørt at du skulle ha en 10.000 kroner i pensjon, så hadde du noe mitt trodde antagelig. Det var veleks. Jeg hadde drømt om det. Ja,
arbeidsdagen da, hva kunne du, ja du sa du skulle tjene en par kroner om dagen, men hvor mye kunne du høgge om dag, for eksempel? For å begynne med så var det ikke så mye da, vet du. Men det var da litt mer og mer, ettersom man var på det gamle da, og var mer, ja, kom inn i tralten da. Ja, så at det, så når det leier på litt grann, så kunne vi da, ja, 3-4 kroner. Ja, og det ble mange bit da? Ja, det ble da kanskje mellom 30 og 40. Og da var det ikke... Barska vi nå. Ja, barska hele, ja, med oks den gangen. Med oks, ja. Og arbeidsdagen var lang? Arbeidsdagen, det var jo... Vi arbeidet nå, må vi så, da vet du, litt i merskeri også. Dagen var støtt. Men vi rotbarka nå om kvelden, vet du, så hadde det begynt å bli mørkt, så rotbarka vi granit. Sånn at vi hadde noen som var rotbarka til morgenen. Ja. Var dere mange i lag når dere høgde, eller? Nei, det var jo ikke noe mange, for ja, når vi var i K-lag, så kunne vi nå være noen, ja. Men ellers da, når vi var i hjemskolen, så var vi nå gjerne bare i par. Det var ikke noen sånn konkurranse mellom dere som var litt yngre da, hva som høgde mest? Nei, ja, litt grann var det jo selvfølgelig. Det er noe så rart med de, da. Jeg nevnte innledningsvis her da, Olav Årstadvold, at du har hatt din arbeidsdag på hverdagsbruket. Hvordan sa det seg det? At, ja, jeg har hatt min dag der, ja. Arbeidsdag, ja. Ja, det var nok noe annet. Nei. Arbeid som bød seg i den tiden. Det var jo hverdagsbruket som åt mye opp gjennom her, da. Skogen. Ja, det måtte ha vært. Mest av alt skogen, det var da litt en annen gården som hadde litt skog, men du vet, det var da leilendinger selv i den tiden. At det var at de hadde ingen skog, men det ble selt. Mm. Ja, det ble i annen tid, jeg vet ikke, før vi fortsetter her, så kunne det jo være litt artig å ta et litt innblikk, et teknisk innblikk i hvordan hva slags redskapen har til disposisjon den gangen? Jeg vet ikke om en Tromsdal, tror jeg du har med deg noe sånn redskap som du kan vise oss, så vi får litt peiling på hva det var egentlig som ble brukt da i den tiden Olav var ungdom og fremover. Ja, her Olav er vel den sagtypen som var den første du brukte når du var med bestefaren på Tømmerskoja. Ja, det var en sagtypen. Vi har ikke noen annen sag enn slekke da. Til å begynne med. Tomanns? Ja. Da holdt de på hver sin ende der også? Ja, da, vi holdt de på hver sin ende. Ja. Brukte den både til å sagne og... Og sage om meg, ja. Sage om meg, ja. Akkurat. Ja. Du, vi har ikke noe. Vi har ikke noe annet. Så kom fremskrittet i tømmersvansen. Ja. Nå er vel ikke henne den typen som du brukte de første årene? Nei, det... Den er vel en Sandviken tigersvans, og ja, det er det, ja. De har vel ikke enda på bruk. Og henne var en morskesvans, da. Mm. Det er det, ja. Den kom vel litt senere inn? Ja. Jo, her var det jo da et fagarbeid å holde svansen skarp. Ja. Den var lett å sage med. Akkurat, han måtte nå nesten file en gang om dag, vet du. Trykken litt fint. Det var liksom bruket det med kaffebålet. Ja, det var det, ja. Men så måtte vi nå og da, vet du, måtte vi nå pusse opp en litt da. Og da, det første vi gjorde da, så drøk vi litt fint med fil da, som vi har til i stativ. Det var det som het å skjøte svansen. Det var det som het å skjøte den, ja. Og så la vi den, og så filet vi den. Det gjorde vi, ja. Og da var det jo også viktig å få en passele på veien, alt ja, om det var spekk 3 eller 10, det var ja, litt så. Ja, og det regulerte du med at du filet mer eller mindre på fremsiden, ja, ikke så. Ja, akkurat. Hvem som lærte deg å bruke utstyret, da? Nei, det måtte jeg nesten lære meg til selv, da, for
Ja, han bestefar skyndte meg, det var mye, men han var nå ute med han og svanten. Det kunne han ikke noe med. Når treet da har gått over en, så var det å gå på med aksa. Ja, det var å gå på med aksen, ja. Den skulle være kvass, og den måtte være kvass, den brukes fort. Den måtte være så kvass at det bett i neggen, når vi kjente på. Og den brukte du å barsk med også? Den brukte vi å barsk med, ja. Det var noe hun vi brukte å barsk med, vet du. Og vi holdt jo på å sove på dem da, for de holdt jo på om det var spekt. Rett eller spekt og kalt, så kunne jeg treffe til spratt til dem og styrte, vet du, ned i eitene. Og derfor så, vi hadde jo gjerne kni på oss i den tiden, enten vi, når vi var helge eller vekk, og når vi var til å kjøpe det, så brukte vi noen kniven og tenkte. Om man tørt. Ja, om man var noenlunde bra. Så kommer jo da et moderne redskap for ja, å barske med. Det var jo et bra framskritt å barske med, ja. Det var det. Men det var noe litt tungt når det var halvbark. Å stå og slappe med dem. Det var ikke noe som het snusbark. Jo, det var det. Det var når de var så spekt da, at det ble bare mjølet til barsken. Ja. Å stå med de hele dagen da, det rønte på muskene. Ja, det gjorde det, men merker det nok. De holder jo som leger. Det var pussy, det gikk da lang tid før de liksom fant opp barsk på dem. Ja, det var rart det. Svenskene hadde dem før, ja. Ja, vel. Så var det vel viktig da, hvordan treet ble kappet. Vi måtte nå. Det var vel faste regler før. Ja, det var det. Ja. Og da var det jo kapp, så at den fikk ut mest kubikmeter til skogeieren, ja. Og så skulle du samtidig ha mest mulig for arbeidet. Ja da, ja da, ja da. Og da brukte du det hen stekkene? Akkurat. Altså, det var noe til vi var stokk og pinn på. Og når vi kveien kom da, så rekna vi ihop det vi hadde tjent om da. Så det var greit, ja. Og således da, så avgjorde om det har vært en god dag, eller om det har vært en dårlig dag. Ja. Mm. Og det var vel ikke noe garantert minstelønn? Nei, det var ikke det. Så har vi nå en tømmersaksa. Ja. Den ble vel også brukt med forskjellige andre ting? Ja, når vi har sånn håndteger, så var de artige å bruke. Ja. Og tømmerkjørerne brukte for å få løft stokkene. Ja. Men senere så kom jo en mer moderne type. Ja. Der de var ikke helt hen, men at du fikk dem så du kunne henge over skuldra. Jaha, er den her laget i Verdalen den, eller? Det hen er vel ikke laget i Verdalen, for det er den for umoderne til. Men senere så kom det utmerkede tømmersakser som var laget i Verdalen. De var lett og radig å bruke, og det var et meget godt verdalsprodukt. Mm. Så var det jo da når tømmeret hadde kommet på elmeren. Ja. Så skulle det rulles i elva og fløtes, og da brukte du tømmerhakene. Ja. Langt skaft på den hakan. Ja, så langt. Og det var vel faktisk det eget redskapen de brukte. Ja, vi har ikke mer av det. Ja, vi kunne få jaks da, i båta. Ja. Vet du. Man var artig å ha både som kunne tenne opp det. Ja. Så det henne var en mors redskap, ja. Mm. Ja, det har vi, her har vi sett noen eksempler på det redskapen som var brukt, og eksempler, ja, det var jo stort sett den der redskapen de hadde, det var jo ikke så. Ja, det var ikke noe annet. Nei. Enkelt og greit. Jeg har fått en hauga, nei. Vi hørte litt grann om lønnsvilkåret, ja, det var, hvordan kunne en skogskar tjene i forhold til andre folk, da? Ja. Han tjente noe, kanskje. Noen lunde det like ens da, for de har jo ikke noe mye store lønninger av dem som hubber om nana helst, tror jeg. Men det var noe skjerna på, det var noe tungt arbeid da, imot for eksempel mye annet arbeid. Så at de var noe varlig å tjene noe, i alle fall noe like mye. Du kom jo til å arbeide praktisk snart hele ditt liv i skogen, og det er jo mange ting vi kunne komme inn på der, men en ting som vi selvsagt må inn på her, det er for eksempel det her med å bo i skogen. Det var vel nok så vanlig det at de
bygd køya ute i skogen der de skulle arbeide i stedet for å fare hjem. Ja, når det var langt her unna, så måtte vi gå i køya. Ja. Er det riktig at togarene selv måtte koste og sette opp i sånn køy ja, selv? Det var noe uten annet å gjøre det, nei. Men det drepte kjørerne måtte noe hjelp til også, da, vet du, med køya. De måtte noe hoste alle dem. Sånn køye da, hvordan kunne den se ut? Ja, det var... For å begynne med så de ikke noe veldig ut dem der. Det gjorde de slett ikke. For... Det var noe... Å få seg noe material først, da, dem, og det var noe mest da. Han fikk noe mye ta, han en del som var tært. Men han var noe redd for køya sin, like at han stod kjursvart mange steder. Og... Og vi fikk litt bord da på taket, og litt papir, ja, det gjorde vi, ja. Og kunne få litt gjort galva da, men det ble noe, som sagt, litt dårlig, ja. Var ikke alle gangene dere hadde galv heller? Nei, jeg vet ikke hvor det ikke var galva, ja. Hvor synes du det var å bo i køye, da? Jo da. Vi var nå ikke noe høyt vant, så jeg syntes det gikk ganske bra, jeg, for min del. Ellers så for du vel hjem delvis hvis det var kortere avstander? Ja, det gjorde vi, ja. Hvor ser jeg at Romsdal har vi mange sånne køyer rundt i Verdalen som ja, vi bruker i dag? Vi har hatt veldig mange. Ja. I dag er de vel nærmest, det står en del av de nye køyene, men de er jo bortlegget til høttbruk. Mm. For i dag så fører jo folk hjem, og det er jo veldig litt antall som er i arbeid. Men det er jo veldig mye køya tomt i, rester av køya og tomt i, og som ber navn etter, fått navnet sitt etter gammel skogsfolk. Vi har jo for eksempel Lars Køya, og vi har Lars Molla Køya, og hvis den begynner å gå over, så finner navnene til sånne typiske skogsarbeider. Det var noe svensk, det var noe mange, jo, de ja. Liljakøya og Skailandkøya, det var noe nordland. Ja, så... Ja, men de var som regel litt primitiv der, da, etter dagens målestokk. De var primitive, og har jo sett køya, eller nemninger til køya, der det bare vil greve litt inn i jordbakken. Jord til vegge og gulv, og så er det vært tak over, røsta over. Mm. Så samtidig da, så var det jo den han brukte da, det forekom vel at også hesten da, i sommerrommet på sånne køya. Og i hvert fall i alle tilfeller et seletøy og sånt, og da det ble jo tørska i køya rundt om, der skogskløyene hun. Så det var jo ikke noen luksustilværelse de hadde. Snøhoksen da, Olaf, var det... Var det noe mye til den her i Verdalen? Jeg vil da. Snøhøgst? Jo da, på slutet, ja, men for å begynne med så fanns det ut snøhøgst. Det var ikke noe mye det, for det kom en annen sjef. Han skogforvalter Moen, han ville ikke ha snøhøgst. Det gjorde han ikke. Men så kom en Lykke da, og han begynte med de. Det var jo ikke så enkelt å drive med skogsarbeid. Det var vel på en måte en, ja, skal vi si, en hard jobb. Slitsomt som med det utstyret dere har. Ja, selvfølgelig var det. Det var hardt å være skogskar. Virkelig store ulykker som du var utsatt for, eller? Ikke annet ulykker enn jeg høg meg noen ganger. Ellers så har jeg ikke noen ulykker, nei. Ja. I skolen, ja. Arbeidsteknikk, har du lært deg det da? Ja, jeg tror noe de. Det gikk noe bare å arbeide på makt, vet du. Det gjorde ikke, nei. Men det var vel ikke noen sånn... spesialister som underviste dere den gangen? Nei, da, nei, men det var noe de fikk gå kurs nå til dem da, som jeg kommer i høy.
Men det ble noe lengt hardt. Ja, vi må ikke glemme maten da. Dere åt jo mat den gangen også. Ja, hvordan var matstellet i skogskøyene da? Var det bra? Stelte dere maten selv, eller? Vi stelte noe til maten mest selv, ja. Når det ikke var kokk, ja. Og det gikk da over det da. Ja, hva bestod maten i? Ja, det var vi kalte det noe kålbull da. Som vi brukte noe mye. Og sluring. Ja. Og gubbjakk? Ja. Skal vi få noe oppskrift i med det samme her? Kålbull, for eksempel. Kålbull, ja. Da har vi noe gjerne en festballdunk vi stelte røde til. Ja. Vi har noe ny. Det var noe mest av. Og han ut med noe melk til. Vet du, vi har noe vatten da. Han ny litt et par egg og salt og sukker og mjøl. Så tek vi noe flask da. Og det tog vi noe til da, når vi har haft jo feta. Og så har vi noe ny i den. Det måtte være som en helvlig tynn grøt, da. Røret. Og det ble morkmat, ja. Rettelig morkmat. Sluring, da. Hvordan laget du den? Ja, det var det mest av høyren, det. Ja. Og selvfølgelig flesk, da. Som du stekte i panna? Stekte noe det først. Ja. Ja, vi stekte. Ja, da. Og så, men han bruker vi noe. Vatten til da. Det ble som en tjokk alminnelig grøt det. Ja. Er du enig i oppskriften av Tromsdal? Ja, jeg tror han Olav vet hvordan denne foregikk, og han i hyvelig grunn stelte både sluringa og kålbulla langs der utstrekningen jeg har gjort. Men det er vel veldig viktig, og det var vel det som var en viktig bestanddel av skogskost. Det var jo også flesk. Ja. Det var jo i den tida da det var reknet for sunt å bruke fet og kraftig mat. Det var jo fin ekspertens dager på den sektoren. Så det ble jo brukt mye flesk, og det var vel særlig det amerikansk flesk som ble brukt. Det var, jeg husker på en gamle karra som snakket om at de skulle ha seg til noe Chicago-pursk. Det var vel et ekstra bredt amerikansk flesk. Ja. Det var morsig flesk, ja. Gubbjakk da, hva var det for noen ting? Jo da, han stelte til når vi hadde kak som var halna. Jaha. Og, hva bestod den av da? Det var kak som dere stekte opp i panna? Ja, og så enten melk eller vatten da, vet du. Ja. Ja, og sukker og salt. Det fortelles her, det var en som fortalte meg det at når jeg snakket om dessert, så hadde du en sånn en spesiell dessert som, ja, som ganske enkelt bestod av rå havregryn som du slo feit opp av. Er det riktig det? Jeg vet ikke om det er riktig akkurat, men vi brukte mye rå havregryn, ja, og mange ganger vi har ikke noe annet enn vatten å slå på av. Som vi åt. Så var det noen, hvis jeg på, noen fortalte meg her, at, som heter for fattigmannskjel. Hva var det for noe? Ja, det var ikke noe annet enn festballdunk, det. Når vi gjorde med dag i skolen og kokte kaffe, så var det en festballdunk. Ja. Og koka kaffe, da? Og koka kaffe. Ja. Hvor ofte kunne dere ha pause i skogen da? Gjorde dere opp el? Nei, det var jo som regel bare en gang, ja. Ja, da gjorde dere opp el? Da gjorde vi opp el, ja. Og kokte kaffe og åt. Satt dere og pratet da? Ja, selvfølgelig gjorde vi det. Det gjorde vi da. Og mange ganger det var kaldt da, så tog vi en grankvist og stelte som i sur på. Og tinte opp kaka, for det kunne ha spekt noen ganger. Tente om kaka på ella. Praten da, hva dreide den seg om? Var det om kvinnfolk, eller hva? Mest om hva skogen var vore nok. Kvestet og rotdiger. Og pratet ikke om kvinnfolk? Og... Nei, jeg tror ikke det var da, hvis det ikke noe snakk om noe mye til de med oss kvinn om sånne fell. Vi måtte noe fil svansen og 20 ganger om dagen, så vi hadde en annen å gjøre. Jeg kom jo og glem. Ja. Men snus og tobakk, det hørte jo skogslivet til. Det
Det hørt skogslivet til, ja. Ja, brukte du det også? Jeg brukte snus, ja. Ja. Jeg begynte ikke før jeg var 20 år, nei. Har du snus nå også? Ja da, jeg har snus, ja. Ja. Litt grann, men jeg bruker ikke noe, jeg har aldri brukt noe mye, men... Kan du ta med en pris? Ja, synes du at det liksom satt farge på dagen det da? Jeg skal vel fortelle deg hva jeg ga for først snusetken jeg tøft da. Ja. 15 øre. Og i dag er det 10 kroner. Var det svensk snus det? Nei. Det var tidemann. Ja, ja. Det praktisk tatt så var det var billig, vet du, å love. Ja, du, Tromsdal, har vel også brukt tobakk i skogen? Ja, jeg har aldri prøvd meg med snus, men jeg har brukt røyktobakk. Jeg brukte det, men jeg sluta med det etter at jeg kom vekk fra skogsarbeid. Ja. Og, men det var jo det med en god røyk da, det var jo selskap i den i skogen. Og vi hører heller ikke noe om den gangen hva helsefarlig det var, eller så på dette. Det var liksom noe som hørte i den daglige kosten. Du, Tromsdal, var vel ikke skogekar i din forstand at du var høggar, men du var vel kjører? Ja, det var mest av det jeg begynte jo da, som det året jeg ble konfirmert da med tømmerhugging. Men så var det noe senere da jeg gikk over på kjøring. Og jeg har jo nok så mange år da i skogen, og jeg vil si det var i veldig... Det var en hard tid, men det er veldig positiv og god tid å se tilbake. Ja. Du begynte vel i skogen sånn rundt 1940, du? Ja, det gjorde jeg. Da begynte jeg, og da nå til det første som var, da, så høgget jeg Resve. Da høgget jeg en teg som var på sommerplassen som en Olav. Mm. Og du var en 16-17 år i skogen? Ja, det var vel noe sånt i. Ja. Ja, da har du jo selv opplevd utviklingen i skogen, som vi hørte i veldig, veldig stor. Men, vi skal jo også ta med andre ting som hørte skogslivet til. Fløytinga var jo fast om våren, og der var du med, Olav. Ja, jeg var med. Jeg var med i mange, mange år. Jeg begynte nå ut, ja, jeg var kanskje 17 år, jeg følte hvordan jeg begynte å være med å fløyte. Og så ja, vennene med alt det fløytinga ble nedlagt. Det var bilene da, og som. Ja. Og hvor var du med å fløyte da? Ja, jeg var nå med til mange elven på Brutsi. Mm-hmm. Jeg var nå, begynte nå bort i Kvernen. For det var nå nærest til da, der jeg bodde. Men så var jeg nå med. Var det med til den elven de inne nå, før jeg kom fløttene opp borte i Inndalen. Og så var jeg med borte i Trangdalen, hun som fer ned av Tromsdalen. Og så fløtte jeg nå selvfølgelig til Storelven, vi kaller til Værasjelven. Og så var jeg med fra Væra, jeg tror det var fire høster, og to noen tømmer som hadde kommet over fra Kall. Du var jo med omkring en 50 år i fløytingen, du. Ja, det var jeg. Mm. Og det var noe ikke uten problemer, da? Nei, da, det var da ikke det. Det var noe... Det var da ikke det, men... Det var noe... Mange ganger det var litt hustrig, da. Mange ganger litt farlig også, da. Ja. Har du noen episoder å fortelle når det kunne være farlig, da? Ja, jeg er ikke noe høy at jeg forteller det, akkurat. Nei, men... De blir som regel tyst, men de blir brukt ikke å fortelle. Nei, men du kan jo fortelle noe, Lav. Ja, hvis du vil prompte det, så var det en gang da vi fløyte oppi Nordkleven, oppi. Så har vi begynt seg i noen fosser, grensfosser. Og så har vi nå... Lurer vi nå på om vi måtte kjøte, da. Vi brukte noe bit, da, vet du. Og vi hadde stelt det min da, og det var to damer der oppi der, og en kom nå
Matten tog en først, og så slo dem på en dam som var opp med tåstegeren. Og spedde på meg, og da var vi de som sto ned ved brøden, vi var sikre på han gikk hit, for da var også ikke elva mer. Og så ble vi enige om da at vi måtte kjøre. Da skulle vi være oppe da, og sette den i min der. Og jeg gikk den utpå og lekte meg her da, for å få ny. Men vi måtte noe bra gjort med denne, så det verska den i vatten i. Og som jeg holdt på da, og har kjent meg her med løftstånden da. Så skulle jeg ta etter den. Den mina var festet til, hun var festet til i lang slan hun. Og da kjente jeg at brøten sokket opp under meg. Og at den for. Det var jo ikke noe annet å gjøre da enn å ta seg til lands da. Det var jo bare oppdannet og regnet på. Jeg vet ikke hva jeg kom til landet gjorde. Det gikk noe å rede på. Men jeg kom da bortåt der, og da så brøten sokket ned så mye at jeg fikk det litt av teil oppe på landet der. Og holdt meg fast i. Men så var jeg, berget der var innhørt. At det var ikke noe fotfest, så der ble det hengende. Og ingen tors hjelp meg å finne brøten av ferie det siste. Det gikk noe på det. Jeg forstod ikke at ikke noen stokk tog meg. Jeg er ikke noe rede på. Det var ene skåndet, det var nøvert for meg i alle fall. Men det var vel nøvert for mange endre? Ja, det kunne ha vært noe episode. Bindinger som skulle sprenges og, ja. Og fossa som skulle forseres på en eller annen måte. Du vet, jeg kommer jo her, og ja, du vet nok et saghelle var Bolin. Der var det noe annet som skulle ned på og leie spredet, men det ble ned hesset i tøg. Og satt ned. Var du redd da? Ja, det var ikke noe litt nærmere tilstå det. Men da måtte noen sikkert kar oppe da, som tok det. Hva sa kjæringa da du var med på sånt? Du veste ikke noe med. Tor seg ikke å fortelle, kanskje? Mm. Ja, kjæringa, ja, du ble jo gift. Du var vel en... Var rundt 1918 du ble gift? Ja, 1918, ja. Ja. På slutten av 2. verdenskrig? Ja. Var du 25 år, da? Ja, jeg var 25. Og hun var 1 år. Hun var 26. Ja. Men våget du på å gifte, da? Synes du at du har noe høy kjæring med? Ja, våget på, ja. Han tenkte ikke så mye over det. Og på så kunne han være her inne, og da vet du. Ja, så var det så rart med det. Var jeg så løst den gangen også? Ja. Ja, vi skal ikke gå nærmere inn på nei, det behøver ikke det. Den siden. Det var noe litt såles, vet du. Ja. Ikke bare meg, det. Menneskene er vel veldig like ens i alle tider. Ja. Ja. Og andre ting, arbeid som du drev med, det vet du. Det var jo selvsagt kanskje en del med planting og senere. Ja, jeg var ikke med noe mye å plante. Det var ikke, men du var med å bygge dammer? Ja, det var jeg med mange, ja. Ja, det var vel for å bygge opp sånne dammer for å ha regulerende forflytninger? Ja. Og dem har du... Det var utover den store tida, som vi kaller, ja. Så var det bygget mye til dammer. Mm. Og du nevnte navnet på en del, det er Drivsjødammen og Risvassdammen og... Ja. Var det enda flere? Ja, Festløsningsdammen. Opp med Vera, ja. Og så Kærdalsdammen, ja. Og i Kvernen, ja. Og så var jeg inn i Skjækerdala, var med og bøgde to. Aha. Og så var vi oppe i Øverkvam og bøgde tre. Så du var som en slags spesialist på dammingen? Nei, det var ikke akkurat det, nei. Jeg var noe med bare som alminnelig arbeidskar. Ja. En sånn dam da, hva bestod den av? Ja. Det bestod noe av, jeg måtte noe gjøre oss solidt da, vet du. Ja. Det var noen sterke krefter som kjente på det, så måtte noe gjøre fast botten som regel til berg. Bottenstokkene.
Og så måtte du tømme karet på hver side, full med stein, så det ble mors da, og så måtte du holde med døla da, som du satt luka til. Så det var saker som måtte gjøres så lite, ja. Men det gjorde jo at sesongen for din del, den ble jo mer sånn helårspreget da. Ja da, jeg har bra arbeid, jeg skal ikke si annet. Nå har jeg jo ikke... Ja, det var vel ikke bare arbeid, Olaf. Det var vel også noe som heter fritida, selv om det kanskje var lite fritid i gamle dager. Hva kunne dere ha fylt fritida med? Jaha. Hvis du snakker som fritid, så har vi noen fester da, vet du. Ja. Ja. Men det var jo ingen forsamlingshus. Først jeg begynte å være med og fest, men og da danset vi noe selv, som de bruker å gjøre noe da. Fiola trekspill, eller? Ja, det var mye trekspill, i alle fall i den stortiden vi kaller det for svenskene. De har med trekspill nå, så de var flinke spillmenn. Men det fant selvfølgelig spillmenn i bøgden, og de spilte noe mest av fiol. Du har selv aldri spilt bøgden av musikk? Nei, jeg ikke. Hvordan var det med livet på festene? Var det mye slåssing, eller? Nei, da, det var ikke det. Oppi trakten der jeg var nede, det var jo ikke. Jeg så nesten ingen som slåss nå. Det var ikke sånn at de hadde noe mye de skulle gjøre opp, da? Nei, det var ikke det. Det kunne jo være noe... Men det var ikke på festene, men her var noen ganger svenskene holdt på jord opp seg imellom litt, men... Det var nytt på fest, det, nei. Men sprit fant seg vel den gangen da? Ja, sprit fant seg, ja. Og da kan det bli litt heit hvis den får litt innabors. Ja. Men han var noe alt for billig. Aha. Det var 3 kroner og 10 øre da, for en flaske sprit. Og når var det? Ja, det var jo lenge utover tida. Ja. Det var ikke noe pol da, det var ikke noe pol, hverken på Steinkjell eller Vang da, så det var noe på en måte Trondheim. Ja, men trivelig kunne det være å få en lørdagskveld og ta seg en sving om? Yes, var det. Det var trivelig det. Aviser og sånt, leste du noe mye sånt da? Aviser leser jeg selv, det gjorde jeg, ja. Og lokalbladet da? Ja, og Trondheims aviser. Og bøker, var det på biblioteket og lånt, eller? Å ja, men jeg leste noen bøker, og ja, det gjorde jeg nå, ja. Ja, du har jo hatt en lang, lang, lang dag i skogen. Når du ser tilbake nå, synes du at du var... Egentlig har hatt det trivelig, og at det egentlig var ordentlig at du ble skogskar. Ja, det synes jeg. Jeg angrer ikke noe på at jeg tror det jeg husker som levevei. Mest av trivelige kamerater, med alt ihop som jeg var i landet. Og du har ikke tapt helsa i skogen heller, du, til tross for at du er slettig? Nei, da er jeg veldig fresk. Voldelig fresk. Beror det på skogsliv, eller hva tror du, er det arve? Ja, det tror jeg. Fri luft og... Ja, denne... Det er noe mye å si at den har hatt en god helse, da. Jeg kommer ihåg under krigen, så frestet jeg i tå, og da måtte jeg doktor. Det var nesten 141. Nå er det en kveld opp. Men så måtte jeg komme opp igjen. Hun var ikke noe vildere, og da tog hun til neggeren. Uten bedøving. Men det var ikke noe godt, nei. Og da vet jeg at doktor, i 1980,
Da var det om kvelden, for da fikk jeg vondt i kne og hoften. Og så sa han, du ikke vært dårlig, du Østervold, sa han. Nei, jeg har vært frisk, sa jeg. Ja, du var hatt meg i 19, han sånn på papera sin, du var hatt meg i 1900, var jeg til 42. Da tog jeg til den neger, sa han. Ja, jeg har ikke vært noen annen helt på den tiden, sa jeg. Og det var den 40 år, cirka. Så du synes at du har hatt et trivelig og godt liv, tross alt, da? Ja. Men det er jo litt rart å tenke på nå, da, når du har trygd og allting, og kan nøtte i samfunnets goder i dag. Ja, det har jeg ikke kunnet drømt om det. Det har jeg ikke kunnet. Da. Kommer pengene i posten uten at du gir noen ting? Ja, ikke bare i posten. De kommer i noe med.